da. Har du hund og bor i Kristiansand, kan du ta turen til hundeparken på Karus. Her kan de firebeinte leke sammen. De kan flørte. Og snuse. Parkens styreleder, Jan Tore Kjedland, mener at det er viktig med en slik park. En hund som ikke er sosialisert kan fort bli usikker. Da virker aggressiv. Og det er jo ønsker vi ikke, for det er veldig mye hunder rundt om i selvfølgelig hele Norge, men også selvfølgelig Kristiansand. Og her er det, kan du si, en plass hvor hunder kan sosialiseres. Det er sosialt med hundeeiere. Og de som eventuelt er skeptiske for hundene, som har lyst til å prøve å gjøre noe med det, så er vi mer mottagelige. Og du må ikke ha hund for å være her. Det er også veldig fint. Det er kommunen som eier parken, men den vedlikeholdes av frivillige. I fremtiden håper Jan Tore at kommunen vil få på plass en permanent og offentlig hundepark. Vi ønsker jo egentlig å ha noe som er mest tilrettelagt for en hund. Asfalt eksempelvis er ikke det. Vi ønsker jo i samarbeid med kommunen altså for å fjerne asfalten her nå, men fremtidig så ønsker vi jo absolutt å ha noe som kommunen kan gi, som er da en hundepark, og regulert til det. For det er jo selvfølgelig vårt mål. Fordi at det, her kan, hvis noen finner ut at det her skal bygges noe, så sitter vi uten hundepark. Og da forsvinner et fantastisk tilbud, som da ikke bare dreier seg om en hund. Så en hundepark, når en hører det ordet der, så tenker en bare, ja, en park med hund. Men det er så mye mer. Utrolig mye mer. Og det er veldig synd å glippe av det. Parken har også en egen Facebook-gruppe med over 1000 medlemmer. Her avtales det hundetreff omtrent hver eneste dag. Thank you.